Det enda vi retter her er at man 2 år av stekt ved korona. Det enda sutja folk. Det er i Havn og Norrafjørs og Sonnafjørs og eisne Ørland hjertelig velkommen til grunn. Evne av stevnene hesa fer til Jerry Herran Stauran som vimmer. Lat jeg okkur saman seta navn hansara høgt, som tidsi ur Salme 34. Og i det er det så vanligt at folk hava idol. Vi forfjeppa i pju en fotballspelare, eller en influensere, eller en tonleikare, eller en president, eller hva det så enn skal være. Vi har akkurat som vi søker opp til. Men hvordan ser så vi Jesus? Ser David navn hans har høgt, eller han rekaver mittlen idolene tjokk? Ta Jesus vær i Jesu heime, ta sauna i han nekkfolk. Men øyland står om mån var det nøk var betidsen av hvordan han tog læra, men nekk var betidsen av undren han gjort. Men det tålte ikke å høre sannlaget om hvor han var. At han var sånn i gods, og vi var kommet som frelseren at dødja for synder heimsens. Og enden var at tog hans her var kommet at dødja for synder heimsens, ta lesa vidt, at det stod til folk i Jerusalem å velge middelen av rånsmannen Barabbas eller Jesus leisanatr. Så røpte folk «Gjev okkom Barabbas», medan Jesus ville det hava og råpa «Krossfest, krossfest». Jesus ble hoflangt der hover sputter av givin tornakrone og at enda krossfester med rånsmenn. Så at enda var Jesus ikke særlig å halve over av heimen, men hover og rakaver. Men Jesus reis opp fra dem deie og lever. Han lever og innskjer at du skal trykva han og velja å fylgjast vid honom. Ein dag kommer han atter og teker teg, og jeg har sett sitt alid av han, heim til søyn. Heim i himmelen, her i han er ferdig å gjøre bostadler reier til teg, og har sett sitt alid av han. Hesa dianer har det vært folketingsvel. Folk har vært akkurat av bjøa seg fram, stille opp og kappast om å få okkara stemmer. Alt som har vært særlig eikjent hesafer i middelen veljarner i Nyrre og i Danmark var til at dagen for veldeg var det en tryinger og ikke visste hver krossren skulle setast. Til at de ikke tidde støvet til hva de skulle velge. Og så kom vi spørre oss selv, dette det samme galdande til det kommer til det andalige? Har vi tidde en støve til andalige vi vidtjent? Og så det til, når dere veldøver, når jeg leter velhølden i atter, for å ta en avkjør avløgene vi vidtjent. Og folketingen ble som valgt til og ånder fra. Jesus ble rækere av heimen, men han ble en hoddensteiner, til hverjon tog som valgt å fylgjast i hånden. Han steiner under rækere hver av tikkun som bygde, men som var en hoddensteiner, leser vi i Apostlasøvne, kapittel 4, vers 11. Og i vers 12 leser vi, og frelsa ikke i nøkron ør, heldur ikke i neka anna navn under himle, givet middel menneske som vi skulle være frelst vi. Til ein vever til himmels, og til i jøkken Jesus Kristus. Har du tidsi et vel imot Jesus? Har du reka han, valgt han til, eller enn ikke tidsi støv? Han han og vi kunnskjer i kveld, og til okkara bøn og innskje at du i kveld skal velja å bytja tutt liv av Jesus og leta han være hoddensteiner i tunnen liv. Vel Jesus, og han vil brøyta tutt liv. Skal vi be. Herre,
Vi kommer framför det och vi tackar därför att vi kunde att vara samma här i kväll. Att nå 2 år vi korona. Tack för att du har lagt så många människor här till i kväll här att synja och lovprisa här och höra om tun kärleka till heimen. Tun kärleka till okkon och du visste jag kunde jöknen sån till Jesus Kristus. Tackar för att ända vån för okkon ötlån herre ända tøyen till att kunna vänta till tøyen och ge okra liv till tøyen här. Jag lägger här talare som skulle tala i kväll herre framför det och bid om att du ger dem en år för det här. Öppna öra okkara och görst okkara och vara med tätslig för evangelien och herre. Så läsnar är att vi kan välja till i okkara liv vi har. Välsigna kan enstakan här i kväll och ta vi kommer fram här och i tunn namn. Amen. Ja, vi er også glad for å kunne være her i kveld. Og som det kommer opp av veggen her, som det ble nevnt. Og i begynnelsen skulle det ferdig komme nå halvtid her, ja. Gjør i herren ståren sammen med meg. Lät jeg åkken sammen sette noen hans er høyt. Og jeg må si i Hesberg Arne som hver vi ikke har vært samlet, som jeg alltid heter og av hattarpunkten om tjakken sikvante til å kunne komme sammen og som er og bøn og ikke okkar har sjølvande vært til at ånder skulle komme inn og øysene kunne se at det samme. Og vi i kveld er øysene glede for at vi kunne gjøre herren ståren sammen med tikkene her i kveld. Vi okkar sanje og okkar lovsanje og for at vi kunne være her. Så takk for det. Vi får be av Jesinja sanjen. Ta utrunnene han sa, opprann solen bjørsta og borstor svannmyrskre svarsta. Og til en som Johan Vinnes til utøyt.
Ja, takk til Bethesda Kåre for tykkere vekra sang. Og nå skulle vi høre Søymen Johansson Hansen tale til okken, og at han kommer også at høre Bethesda Kåre synge for. Kjør så vel. Hej. Ja. Fantastiskt att vara här attra. Att nå, hur var? 2-3 år. 2 år sedan. Det är så dåligt att sitta dig. Det är så dåligt att vara samman med dig. Och att höra ett fantastiska kor. Tack för det och särskilt generation sett här uppe. Tack för det. Ja, jeg ble spurt om jeg har et år. Det første jeg husker om, det var at jeg åtte en lenkabba som jeg forstod opp her. Han er Andreas Tone. Og jeg mener at her i bøkene til Sækeren Zachariasen at Edvard Svine skriver om til hendelsene. Han kom opp her, og han friste. Jeg vet ikke om jeg kan minnes det, at det er eldre som var her, ganske ung ta. Men han sier egentlig ikke. Stod bare en løte. Og så leser jeg noen. Det er 8 vøyte. Og det er en frelste sal. Og så får han niret. Og dette nødde han i nekvar. Til så han møtte Edvard, som så sier vi han at det brøtte hans liv. Og nå stand de her. Så jeg kan se under at han har. Og evne Psalm 4:34. Gjeri Herran stauran sammen med er, let til okkon seta navn hansara høgt. Jeg har hodla fra nirat. Akkurat som lenge opp som meg. Gosse kan stande her og male han 4 tikkum. Det er purasta og muligt. Det øyneste som jeg kan, det er at halda meg til hesa bøkene. Så det er en kapittel som konan som les og en møte for 2 veker siden. Nu skal jeg begynne vi her. Og det er Psalm 8. Her han sier, Herre, Herre okkara, hvor så dorst er ikke navntøyt om alle hjørna, to som har brøtt ut dørtøyna over himmelen, av munnen smapadna og brøstabadna har du grunnfester verd, for torra skuld som er så avvinner tøyner, for at teppa fortjendan og hin hevne sama. Ta i sutje himmeltøyn, versk fingratøyna, månan og stjøttene og tøy gjørst. Hva er ta menneska at der kommer der i ho, menneska batne, at du tek der av tøy? Tu gjør det ta løyte lakri enn god, vi høyer og dår grunnet du til, du setter til at råa over handaversken tøynon, alt leie tøy under føtter, smafe og neid, ødsomul, ja, ta vittlo døyren av marsene, fuklan under himmelen og fyrsten i havnen, alt ta i ferast veier havsens, Herre, Herre okkara, hvor dorst er ikke navntøyt om alla gjørena. Psalm 8. Det er fantastisk mala. Og det er flere sånne kapitler og sånne. Tid. Hugsa tid om god, nærkan du. Hugsa to om god, nærkan du. Nå, visenden sverar ikke ødel. Kunnskaper sverar ikke ødel. Teknologi er ikke sværet til alt. Og negv løyta. Og hvis vi kan fylja statistikken nå, i 2022, innenfor evangelisk kristne heimen, som vi legger oss under, så er det ganske helten av tikkene som sitter inn her i det, som ikke har tidsen avgjør, at fylja herren.
Så det at jeg stand her oppe, det tar ikke som noe show. Jeg tar det ikke som at det er samfunnsmøter, og nå det dette store tiltaket som her, nå slipper jeg endelig å tale. Min oppgave på nå å si vi til, takk imot Jesus. Det kan være at du ikke møter alt ditt liv. At du omgang til å heve tid til seg avkjent. Omgang til. Og til rannsakende, tar man ser kanninger ved gjørter rundt om i heimen, kanskje særlig i Amerika. Og Amerika lykkesnek for jo, at vi sørger folk. Kom og møte fast, men det trykker vi ikke. Og særlig nå nevnte jeg generasjon sett, de som født, som bare kjenner til teknologi, egentlig. Hvordan de legger god til søys. Tid vil det gå ved generasjon sett. Vil det gå ved de som født 1820. Nå, jeg kan ikke prekke god for deg. Jeg kan ikke truste god ned i et eller annet forsøksglas, eller fjøda glaser, og jeg fikk sikstående her, eller halv han opp en hatt og sier, hette god. Det kan jeg ikke. Men, hvordan vet jeg så at han er til? Hvis du har kommet inn her, og hever han da spørningen, du husker god? What? Jeg tykker heller på Superman er god, eller Batman, eller noe annet. Og du er her og hører kanskje for til, her ser ondal i årene som vi tar om her opp. Om god. Hvordan vet jeg er god til? Jeg mer damer utrolig vel at jeg ser avhør og i allheimen og i universen hvordan det er bygd sammen. Og ta jeg ikke etter rymdene, ta kan jeg ikke annet enn at huske god er til. Jeg har jo 4 bød, og hver ferie jeg vet at et menneske kommer i heimen, et av mine bødene, så husker jeg sjølvande er god til. Jeg har vita i menneske har drije sin sørste anta. Og ta øyneste som jeg husker om ta, og jeg vet øyne at jeg som oansam det trygg vel ikke til god. Og inni i tunne hjärsta, hvis du ikke trorst, men inni i tunne hjärsta, innast inne, er så ikke en rødd der som sier, jeg trygg som faktisk, til hva? Hva er du? Er ikke en rødd som teskar okkurst vi tar, da du høyrer året god. Da du høyrer bønene til en luttlom badne bia for mamma sine som ligger sjuk ved kreft. Da du høyrer badne som synker Jesus elskar meg og jeg og ødlen hamses malen synker bød. Er ikke en god her? Ta vi høyre om tryggvann i Nord-Korea som unga livande chans har praktiseret det kristendom, men at lykka vel gjøre det. Det er en god tid. Ta vi høyre om det i Iran, det kristne i Iran, jeg har nevnt av flere før, onkel har som sagt det før, det samlast, men det kunne ikke synge hardt. Så vi sier, ja, Jesus elskar, synger vi det ødlund lufsens kreften. Det er akkurat hørst. De synger og vi synger. Men de synger, og en tjattler en husen, ja, Jesus elskar. Ja, Jesus elskar. Så de kunne ikke praktisere kristendommen åpenlyst. Hvor gjør det til? Sjølvande. God gjør dem om kraft. Hvor annars skal gjøre dem om kraft? Ingen annar. Nå, god er større tid. Og som jeg begynner til ingen chanser at jeg kan male han for tikkene.
Människan har akkurat sendt et nytt teleskop opp i rymdena. Det er det James Webb-teleskopet. Og de som har Instagram, jeg vil anbefale at de kunne fylge James Webb-teleskopet på Instagram og termintene som er lagt der ut her. Det er helt fantastisk at oppleve. For jeg sier det her, tid god alla stedene. God ante, god her, god kjatt her, god oppi av sølene, god oppi av mannen, han høyma kjatt her. Og da jeg huks om god tid. Og en måte er at mala fyrir tikkun og rymdene til hvis jeg heter saulen, da ljøs jeg her, så heimeren eller veren ångstan her som neklen som er i nu. Cirka. Her vid. Ja. Hvis vi færre til Pluto til dømes, så skulle vi få om en symjøtla. Så størst bare okkara solsystem. Ja. Og det jo planeter, vi tar Merkur, vi tar Venus, så kommer Jøren, ja. Så kommer Saturn, og så Jupiter, Neptun, Uranus. Og så en planet som er en planet, men som ikke planet, men til Pluto. Hørst du med henne? Og til nekvar sånne planeter og til i universum, som øynøyder Ceres, Makemake, Haumea, Eris, jeg hørst om det. Øynøyder tar en planet, og hun er så kjøtt, at hun tågt og ser ut som et eple. Alt dette her forteller meg at det noe fantastisk. Og hvis vi skulle til den nærmeste stjøttene og hette solen, så skulle den alt se. Så større avstanden tid. Så størst universet. Og til at vi kunne oppleve solarmissing her i fargen, og mannen kommer akkurat fire solene. Og to slipper oppleve det, og i tøyner men to lever her, helt fantastisk. Til at mannen akkurat så stor, at han passar akkurat rundt om solene, henter ånga stene i ærestein og i universen. Så løydelig han så i løyden fyrt. Sjølvande god til tid. For så elsker jeg god heimen, at han gav sånnsøgnen i øynbarna. For jeg kvørt han, og tror han skal ikke fortapast, men han var evet liv. God elsker jeg heimen så nekv, at han gav sånnsøgnen at dodja for det. Høyre to han bort nå? Høyre to god råpa at he bort nå? Vi tar et døm i Bibelen om det. Her han råpar Jesus. Og hva? De som kjenner Johannes evangeliet, de vet at Johannes evangeliet er bygd opp som et lent pregg, for meg da vel til, at det er systematisk bygd opp, og her et klimaks til Mount Everest, slattartintur, og i Johannes evangeliet, tar jo Jesus råpar og Lazarus. Og større kom inn her i det, det er pura fremman for det her. For ångan du tidser med honom. Etla hvis du her, etla tid oppi kauren, etla onker, og tid er ganske hørst ofte om Jesus, men ångan du verilega tidser med honom. Ångan du bliven født av nudjon, oppleva han. Så råpar han at det er bort nu. Og personlig trykk vi til at du øyler ringt kjatt her, jeg sier nøy bort nu, hvis han råpar at det. Hva sier du? Hva sier du ved han? Takk imot honom. Vent vi. Si om skilta, god. Og brøyt lut ut. Og alt kjørst nøyt. Du måst takka vi honom, imot honom vi trygg. Jeg skiljer det ikke.
Jeg kan ångan stande her oppe, kvørstje at gjøre et rettvis bøylet hvordan større god er. Jeg kan heller ikke prekke han for det. Jeg kan heller ikke forklare det hvor. Eller kvært. Så jeg skiljer ikke nøye gods. Jeg skiljer ikke hvordan det blir til at god som er skapt denne høymen som jeg forklarer kan interessere seg for det her. Eller mer. Jeg skiljer det ikke. Du nøydes ikke at gjøre, som du hører, du nøydes ikke at gjøre intellektuelt sjølvmord for å være tryggvand. Det er helt fantastisk. Helt fantastisk å være tryggvand og kunne fylle vi mynden om lømme som kommer fra James Webb. Så gjør for honom til en synder. Og jeg skal enda vi sjåvande i hesten i versen. 1. Johannes brev, 8, vers 4. Jotta vid synder okkara, han trofastor og rattvisor, så han fyrirgjør okkon syndene og rønsar okkon fra allare og rattvisor tid. Min innerliga bøn i kvöld vi er flere talere, alle som taler i kvöld. Okkara største innskje at du skal finne god i kvöld. Her noen grøn exit-kjelter her ut. Tid kommet inn og ødelvit som sitter inni her, har en avgjør å teka. Arne vi får ut at det grønne kjelter her. Vil jeg takke mot honom? Eller vil jeg per oppøksel? Herre frelsere, jeg ber at tutt år skal gjøres livende i kvöld, og jeg ber for tog som tog sal, som ikke kjenner til, at du må takke meg til her. Amen. Kaure for en sang som en som heter Oliver Coke har ist og gjort leie, og han vi nest over tog sangen. Han ber så sånn her, du trøytter, tungar birar tinsja, sorgar tar renna, kynnun tøynuna. Her skal vel vi til som vi just har hørt, men god som så større, og som skapt universet, han øyne interesseret av hvordan vi tar det innast og okkur sjálv. Tveta første versen, det evangelisk, det en avhøytan om å vente seg til god. Og det siste versen, det en vittnesbord. Fra deia brottet frukjørdur i hjärsta mot gledest, skulden stryka at det vevn og alt mot alittsete. Karløykan sier, kvann det med oppeber. Synes jeg denne sangen, du trøytter, tungar blir tinsja. Og til Taura vi kjelte som synger sål. Trøytur, tungar birar tinsja, sorgar tar renna, kynnun tøynuna. Tu i myskun, fångslesar en grætur, kom nu til mun, og tu skal
Takk for innstiga sangen. Og så men takk for bådskapen. Godt at vi kunne sette navn Herrens høgt sammen. Lata kunne reisast og synja. Eier du tan vin som iver ötlun ørum ber. Tan vin som av ötlun ber. Nummer 412 er en sangbøysen. Som
Nu talar Svenniga Loft. Tusen takk for sannsyn. Ja, det mer en glede i øyne for en. Jeg kan stande her og bære evangeliet fram om Jesus. Og det han som vi var, til Jesus. Akkurat frelsere, akkurat herre og frelsere, han som frelste og som Øssur skriver her. Men jeg skal ta i Øssur skriver inn til sannsyn. Det har vært i samband med noen møter som var nere i Merkur i 18 i Kjeppmannahavn. Og i 1970 da skriver han av sannsyn, han gav løyven innehald. Hvis jeg minnes rett. Men han tror gjørst han. Og det het her, at det er mye vittnesbord. At Jesus fylte hjertet mitt og gav løyve munnen innehald. Og et veriligt innehald. Vi har då en bådskap i det og i Ebenezer, 17. parten, og en anmenning til Guds folk, som endurfødt ved trygg av Jesus Kristus, om at halda fast i lærdomene og i årgått som Bibelen hever lært å komme fram til okkara, og at Bibelen innblåst år fra god, fra perm til perm, alt som det og at vi skulle holde fast ved det som Guds år lærer, med landa øyne om hetta som i kveld, at vi kunne gjøre evangeliet om Jesus. Da det kjente Guds år til å være det sånn at vi til Vesterheimen mer og mer rikjen bostor fra tøymene antallig og med i reglene som gjør en kjøviring og livet lykjente. Mer og mer bostor fra trunne av Biblene som Guds år og vi har klett i okkara. Øslite og ver her etter som ganger for sjøen, som døtter Franklin Graham sier, det underhållste ivret her som var fram i skolen i USA, hver det nok så vanlig at det har vært skåte. Og så sier hun at det ikke underhållet at det skåte. Det reker godt ut av skolen, så det ikke annet vantende. Og så det det. Og så det det, og så lærte jeg anstå etter her i fargen, lærte jeg holde fast ved Guds år, som akkurat fetrar tid, kære vinner i kveld, som akkurat fetrar helt og fast vi, og så trolig vi, da det fører ut i havet, synkjande og da kom atter, takkande gode fire fang. Slukt må du ikke glemme, slukt må du halte ære middel noen. Guds år ogn og arvert han, var at vårt avkom øyer. God si, om okkon sias kan, at vi tog vurst og høyer. Og det det som vi skal gjøre øsne, om vi skulle ha livet lykjent i hese landen og tjåken her. Ja, men det det at trykva hese årene, trykva Guds åre, og trykva herren, det det som vi bo. Og det står og fundarøyna som Billy Graham hei i Los Angeles i 1908 og 1924 til alt det var. Ta hei han et ølsrøy hvis vi sjalvan. Det var en viner til honom som hei som var vikjen av løy, just fra Heson, Guds år sannlegg. At det var Guds år. Han fylst vi honom til møter, så har det vært til dem i England og haft møter, ung for Kristus som tar vær. Men så var han ferdig i skola, og her kom, kan man si, Ivi i hans sal, og han var kommet så nek vi Iva, at han sier vi Billy, som var hans beste viner, og han sier vi han at Billy var ikke så gammeldags. Trygg til nutja som kommer fram.
Og jeg til at jeg var så gode viner, han er Templeton, han. Jeg til at Billy Graham, at han var så gode viner, og han var sindre eldre enn Billy, så får Billy øysene at hukse med her, hvordan det våre visene her, hvordan det. Og så en dag, og kveld, det stender i løfsøvende til Billy Graham. Stender i løfsøvende til han sier til å være et mammaløses kveld, før jeg ut i skauen. Og jeg leier meg av knæen. Vi er avkappet tre. Og røfte til Gud, sier Gud, hva skal jeg? Skal jeg trykva Templeton? Eller skal jeg trykva det her? Han åpner i Bibelen, han er i Bibelen av vi. Og Herren kom til han, sa han. Og Herren gjev at Herren, at Jesus kommer til okkar i kvöld. At han kommer til okkar som livande Jesus Kristus. Og talar inn i sal okkara. Som Johannes sier Patmos, det skriver jeg, som han sier vi han er i første. Er i skjønast, og er i alt her i midtelen. Og Herren kom til Billy. Og Herren kommer til en og kvann som søker ham. Søk Jesus i kveld. Han leier Bibelen og la knæ etter kvelden. Etter avgjørende kveld. Og han sier god. Du hører hva Templeton sier. Jeg vet hva du sier. Jeg har vi årstøtt her. God. Jeg velger at tryggva her som året, at hette er tøyt år, alt som det er skriva og samanlagt. Han sier i sin egna bok, og sjálfs ævesøv, han sier, røste meg opp til kvelden. Røste meg opp til kvelden. Jeg kjente høyla og andans blåster i tjøgnen mine sal. Herren vær så nær. Stått etter. Før han til Los Angeles sammen med sine vinen. Og byrja jeg en av fundere som var det i Skosseland, om det var 8 viker eller 3 måneder. Kvöld etter kvöld. Og mennesker ble frelst i håpa tale. Tid, vi må tryggva Guds åre. Hetta er et livande åre, innblåst av en livande gode til okkara på den øyneste øyne av okkon. Vi kommer fra i sånn åre, missa vi alla kraft. Evangeliet er øskekalt. Men dette året er Guds innblåste år. Herren gjeve er at vi teka det for fullt alt sommer på den øyneste øyne av oss. Og be Herren, søke Herren. Tid, vidt øyne livande vøvn. Øyne vøvn, handan deia og handan grøv. Bibelen er framvis sånn
Og i frostinga røntgen i øyemørkene var det så løsner at Jesus sier vi djevelen som frostar igjen, menneska lever ikke best av breie, men av øynekvøren året og ganger ut av Guds munne. Menneska lever, vi lever av som Guds bønn, lever vi ikke av øren enn av hesen årene som Gud vil give oss. Hans har åpenbering. Og vi som stand her, hvor så ofte er feil løy, vi har stand at det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke. Men just i år, er det halvt 100 år lien, så gjerne er sjølver, den 1. juni i 1972, sier opp med starv, og jeg har en Jakobsens bokhandel som jeg elsker. Elsker starve som prentar. Men det var kall. Et kall fra en livande god som kom til meg. Og som kallet meg ut i et verk at være evangelister i disse landene og her annars kan være kommet til. Hette det, og hette å være med glede, og hette å være med frøye, og kunne bære hette evangeliet fram for føringen og for mennesker. Hette var signet og større, det er en veldig bådskaper, større enn nekar annar bådskaper. God er tryggvår. God er tryggvår i møtesunn året, og det God sier, at Jesus sier, så elsker jeg God heimen, at han gav sånn som inn øynbarna fikk ført han som tror at han skal ikke fortappes, men heve evet løy. Så stender han visse år. Så fjert han som tror at han ikke fortappter. Men han blir frelster for trøyer og alle hever og som løs og østene. Da jeg sier sannelig, sier tikkund, han i høyre år mot og tror hun er sendt med hever evet løy og kommer ikke til deg men er færen iver fra deia til løy, og her er tøyne møveløyge vinner. Jeg har en bådskap til tøyne som skriver stender, jeg fikk fra Jesus en bådskap at bæra, sorg tingte sintare friar på høyr, løyt nå av Herren hit elskar jeg Jesus, skundat her gjert jeg nå åren til døyr. Kære godsbøtt, vi har en av livende vevn. Jesus døye, og han røys oppåt av grøvene. Og så stender han av oljefjallen, og han er ved affæra fra tøymen, og knapplega så fer han opp til himmels fra tøymen, og da stand det her forfarter. Men øngler kommer til å si, hesen Jesus, som er ferden opp til himmelsfrating og skal komme atter av samme hatt som tid. Det er samme hatt som nå har hendt hatt. Han skal komme atter. Det er Jesus kommer atter. Heimelen ligger i en elgestrøy, det er midt i Europa, er krudstrøyene februarmåneden, og da ble vi berget fullt dødja, og legging og øying, og manna at det skjelver, alt er ferdig ut av leie, og så videre. Jeg skal ikke ta seg mer om det her, hvordan det er vår utrøy, til å kjenne at det er alt som, hvordan det er, hvordan strøy er, sånne avfrier som har rakt alt det her, og høtte vi, kan man si, at gjøre det at alt ræpler sammen. Og tar er i Nord-Korea, og Sol-Korea, her strøy atlan veien, og i jøgn og hver frier er i Jesus. Frier er i hånden. Frier er i hånden som sier at jeg gjever tikkun min fri. Og vi spyr jeg hva er det neste. Han stod alle i fjallen, jeg kom i atter. Når kommer han?
Vi vet ikke, men han kommer. Og han kan komme hva jeg løter skal være. Og vi, kjære Gospod, vi tar en livande vøvn. Ta i øyne av akkurat affærer, så vidt jeg det som er frelster, så vidt jeg det en vøvn, og man sørger det etter til jeg skal heim til Jesus. Heim til han. Øyne av heimen som var fjallene sammen ved Jesus, var Johannes evangelister. Og Johannes har skrivet noen underfulle ting. Han har skrivet til dømes dette som er en glede til oss som kjenner Herren. Han skriver såleis når «Sutt, hvordan stauran kærlega fær nu vust okkon vi skulle kallas bøttengods». Vi er tryggvande som tryggvande vi er bøttengods. Hør hva han sier. Han sier, og vi er det, tog kjenner heimer noen ikke, tog han kjenner ikke han, til elskar, og nå er vi bøttengods, og ikke åpenbære enn hva vi skal være, men vi vita at ta og han åpenbærast. Ta og han åpenbærast skulle vi være hån og lyk, og vi skulle søtja han som han er. Når han åpenbærast, det vet jeg ikke. Men vi som kjenner Herren er klar, og jeg vil si av det her i kveld, som ikke er klarer til disse løtene til Jesus kommer. Vi er klare, dette møte er evangelisk møte. Det er ikke underholdt. Dette er evangelisk. Det er nok av underholdt i alle stedene. Men dette er et evangelisk møte, hver vi bjøvet her, å komme fram her, om så skal være, sette det søyre mer, og åkken er fremme, komme og ta seg ved åkken, fer ikke ut av det, uten at du finner seg sæk oppkjørte, å vite at en sal er frelst. Johannes, han visste at sal hans var frelst. Han visste hvor løgn var. Han skriver, jeg var sikne i brevet, og han skriver i Øysten i 116, det samme mæveren, og han skriver i Øysten i oppenberingene, som mæveren, som opplevde at alle hans viner, har blivit drøpner for evangelieskyld. For evangelieskyld blivit de drøpner, som halshøgter, som krossfester, som drittne gjøgne gøtner, og i imenske London, for Kristi skuld, alt for Kristi skuld, og nå er han ansamlet etter ute av Øytene Patmos. Og han er her ute, ansamlet sender ut her fra samkommende som han elsker i Efesos samkommende, sender ut her, og ganger her ansamlet og en gammel med, kanskje 50 år gammel, jeg vet ikke, men kanskje det, og skal arbeide, tvingsarbeid, jeg vet ikke, og han helt alt veldig gjort. Herren er glemt med, Herren er glemt med, men tid, Herren glemmer ikke sønne. Aldri. Ikke ein, han øyneste ein, vi glemte, du har ikke glemt av Herren. Og så gonger han her, kanskje stranden i her, av Patmos, så øyne Patmos. Og han har fattelig fått, hva er det vår av ødlån? Er en samhandler her, genge her, vi hitar noen her, i brennande saular hitar noen. Men tid, så hender det. Vi vet ikke man sier så, vi vet ikke. Men tid, så åkken godsbøtnen kan alltid hende noe. Det kan alltid hende noe nytt. Herren kan gjøre noe spilte nytt og i okra løyve, 50 år gammel med, Herren åpenberer seg 4 år ut i Øytene Patmos. Sies du til. Selv om vi blir eldre, Herren kan åpenbere seg 4 år. Herren kan tale vi okkom. Det har vært åpne hjerte, og det gjør det han vi han disse løtene her. Han taler i vi han, og han fikk han av halsen. Og be han sende til samkommende, jeg sa tjej samkommende. Her i kveld er det bare tjej samkommende. Vi er flere samkommende her i kveld. Herren taler til okkom. Herren vil tale til okkom. Det er dere åpne okra hjerte, for Herren han vil tale til meg. Og han vil tale til tøyen og til samkommende. Og så taler han. Og så taler han, han kom i borste rytting. Ja, rett og slett.
Ja, bosterrytjing bosterrytjing. Det vil si han var ikke i likan. Han opplevde nækka. Kære viner, let okon strømpe etter å kunne oppleva nækka sammen ved Herren, nækka nytt, nækka som kan kveitja eld i samkommer, kveitja eld i mitt liv, og med gammal eller unge sammen kjær, Herren mentor til kveitja liv i okon, om vi bare oppnå okon fyrir hånden. Skulle vi ikke oppnå okon som samkommer fyrir Herren, og leta han sleppa inn han sier vi samkommer til han var utanför. Han var utanför. Men her sier han, og jeg skal ikke så med tog for det sted, og jeg må med tanker gå til Jesus som pojka, og til han vil pojka nu. Stender det her, han sier, kom med bosterrytjing i andan. Det hans. Det hans. Til søndageren. Til opprøsna røveren. Det hans. Og så sier han, jeg hørte en rødt at han fyrer meg. En herre rødt, en solur. Jeg hørte disse rødene fyr, av strandene, ved Genesers vattnet. Da Jesus kom fram i, og han kattlet han. Og han sier, jeg skal gjøre dere til mennesker, fiskemenn. Og han fylte jo honom. Og han fylte jo honom. Og han fylte jo honom her ut i Øtne Patmos. Han slangt han. Røtten kom til hans herre. Røtten hørte han seg skriva nye. Johannes skriva. Skriva til den tjejsankomne. Skriva. Jeg venter meg av så ikke hvor det er. Middle ljósa stekarnar øyn og luktest menneskesson. Middle ljósa stekarnar. Hvor ljósa stekin vi ljósi og hesna heim til Guds samkom. Og så skriver han hvordan han sier ut, det bare så underfullt henda sjånen, det stender han, at han sa, det så dyrabart å være signa. Han sier at føtter hans herre var løyde skynande molme. Han glødder i ånen. Rødt hans herre var som jau mengra vattna. Og i høyre hånd hei han skjei stjøtner, og ut av munnen hans herre gikk kvast svør, og asjon hans herre var som solen. Ta en skyner og i kraft syne. Ta i sa han, fall nyer fire føtter hans herre. Men han leier høyre hans syne. Amen, sier Vetterstutsk, i første. I første, i sørste, og alt her i middelen, alfa og omega. Skriva, og så skriver han alt det her nye her tid. Og enden at hvis man skriver nye, enden at hvis man skriver nye, det var rettere vinner luste etter ord herrens, luste. Han som vittnar detta sier ja, jeg kom i kjøtt. Jeg kom i kjøtt. Amen. Kom, Herre Jesus. Hva får vi Herren kommer? Han kan komme kveld, han kan komme nå, ved til røyer. Og så vil jeg si at vi åkken ødeltrykkvande, kære viner. Lät jag kom så färra i bön till Herren som omgang till fyrr och möta upp till bönarmötena som och i samkomna och bia och söka Herren om en vakning, en jögnung grypande vakning över och själva först och främst över heim okkara och över samkomna och över land okkara. Kom till Jesu kväll. Jag bjöd att komma fram här kväll och ta sa vi. På sammen. Jeg vil gjerne be for det her. Kona min her. Det også andre som vil være og være be for det her i kveld. Så løsner at du kan være ut av reiene som en freste person. Og her du imiske troblogger at reis vi. Ønske grunn til å genge vidt sammen. Ønske grunn til å være ut av det her. Sånn på det sier for vi er forrettet her sak.
stekke etter. Kom i kveld til Jesus. Ja, vi tar hørt Svenning av Lofte. Takk for Svenning. Og nå skulle vi etterhøyla Bethesda-kåret Sintja, og at han var kjemur Rutt Gordløk at tala til okk. Ja, vi kunne ikke være annet enn hodtidgen av akkurat frelsere, som beid har vi høyre om universet, og jeg følte meg så luttland som jeg sier at det var fantastisk at han kom til mot menneske, til mun som en person, og kunne frelse meg, og i øtlen som store universen, og så høyre Svenning om en av frelseren som ikke så feien at vi skulle komme til han. Og her en sanger som vi får synge, som heter Jesus Kristus sier vann, lyser djøknon myrskonått, groa kan i sarda hjärsta, aldri vikast friarsøyt. Sått, konger kongana han, enger bråten gjørstuglea, tendra ljós og i myrskre svarsta, evigt fær, alt vel og ille.
han lyckas släppa säga att häsen försker. Allersman han lokaler. Torskjell Øyelæge og Johan Vinest Øyreord. God kveld. Og sånt er godt å være atrer. Jeg har hatt noe fjeser vi, ja. Jeg var møte i år, da vi skulle fra sted kl. 4, så kom ommesåneren, som 5 år gammal, og han ville via møte. Og det kan man ikke si nei til, da bøtten ville slippe via møte. Han orsker ikke sitte stille så langt, selv om han virkelig raskere. Og så tar jeg sitte inn og løte, så sitter han, toucher hånden og peker. Og akkurat som, så gjør han akkurat sang ut. Jeg tar ikke, det som sundagsskolen, og vil han gjøre sang ut. Han ble via litt av fingeren opp. Så hikker han på meg, så sier han, Omma, jeg peker av Jesus. Så tjekker han løfta, Omma, jeg peker til Gud. Det tror vi det er her. Vi ønsker å peke der av Jesus. Vi ønsker at du skal kjenne han som du frelser. Jeg var i Kastrup, og jeg vet ikke jeg søkt tryggvann til Vietnam. Da jeg ringte til min og spurte om jeg kunne ha et år av samfunnsmøtene. Og jeg sier, hva er det for møte? Det var et evangelisk møte. Så sier jeg, så kan jeg ikke si nei. Det er så viktig. Vi skulle øtle en dag, lykke mye om du tror på god eller ikke, så skal du en dag stande fremme for jorden. Det er så veldig alvorlig. Det stender i Matteus kapittel 22, og fra vers 21. Jesus sier dette. Jesus han snakker ikke bare om at alt er så deilig. Det er alvorlig hva han sier. Og Jesus han sier, ikke en og hver som sier vi med, Herre, Herre, skal komme inn i rujus. Nei, han gjør vilja færsmål som er i himmelen. Mång sier vi med henne, Herre, Herre, har vi ikke profeteret ved navnet tøynen? Rik ut et eller annet ved navnet tøynen? Og gjørst mange krefter gjør ved navnet tøynen? Og ta skal jeg vittne for teimon, jeg har vi aldri kjent deg, færre borste fra meg, de som gjør det urett. Det er veldig alvorlig. At det færre være mennesker inn en av det, som halter seg over sambandet i god, som har profeteret, og har gjort imest, og Jesus fra sier, jeg kjenner det ikke. Lukas 13, fra vers 25 til vers 28, her sier Jesus, fra terrestund husbønden har rast seg og stått ytnar, om du tar for å stende utenfor og benke på og sier, Herre, Herre, lett opp. Ta skal han svære, jeg kjenner det kun ikke, hva han til det. Ta skulle det for å si, vi er ute og drukker for egen tøynen, og du lærte jo å gå til noen, men han skal svære, jeg sier det kun, jeg kjenner det kun ikke, hva han til det. Færre borste fra meg, alt de som gjør det urett. Ta skal være grater og tanna grusl. Ta i til for så til Abraham, Isak, Jakob og alle profeter og rydde gods. Men til hvor selv var kastet jeg ut. Det er ikke noe som man har å snakke om, men man ønsker ikke noe skal være utenfor det. Det er så alvorlig. Jeg vet ikke om du alltid god i kjælger, at livet er mer spennende hvis du ikke vil gjøre noe. Det er alle avlagene vi snakker om. God er en heil av god. Det er ikke snakke om det kanskje i det, eller jeg har ikke snakke om det hva skjer. Men han er heil av, han tåler ikke synd, men han elsker det, og han er omsorgen vidt det. Han vil ha samfunnet vidt det. Akkurat som Israels folk, de kjenner søvn om Moses. Det er god vurser for Moses, for å få falskene ut i Egyptalandet. Da sier, vi er i Mosebok kapittel 3, da viser han om hvordan god er.
Han sier, jeg har vi se neiene. Og han har eisen se tøyna nei. Jeg har vi hørst hvordan det gjør seg. Og han har eisen hørst tøyna støv. Han kjenner til. Og han sier, jeg vet hva det er loja. Og i vers 8 sier han, og nå er jeg kommet jeg frøya til ut ur hånd til Egyptalands. Han kom ikke bare frøya til ut ur Egyptaland. Han heita funnet i himmelen. Her var ingen sorg, ingen pøyna. Bare godt. Men han valgte affæra ur til større. Han ble født her som et hjelperslig også der. Her var det godt, og så velger jeg å bli hjelperslig som nøyføringer. Så han lærer genge om atter, og være med av vår ordentlig hjelperslig. Han var hovavur og spottavur. Han er omkantna loj, han er ikke skaffkjørst. Han ble krossfestor for at du skal komme i himmel. Så gjør vi til det. Som Svennik sier, det er ikke huggokken. Jeg hørte en av søvi om en 16 år gammal dronk, en føringer som heter Davor. Da han var 16 år gammal, han var ombord i Oliver Halka. Jeg kjenner ikke noe skip, og jeg håper ikke sitere noe skreft. Men det er noe vi tar fremme her, er ikke så trygt av standa. Og han stod her fremme, alt var godt, han stod her og arbeidet. Vekkret var godt, men midt i ødlån så kommer en stor alta. Og han sier, jeg var borte at det stod her. Her er man ikke stand, det er pure uttrykt. Og det var så ekkelsligt at han visste at vi ble, altså, det er farligt. Og han ikke, og han fann en enda, og han heldte fast i honom. Han vet at nu kan det være skålar vekk. Tøye ser størst ut. Man tar for halta. Man er klar å halta nå fast. At det ikke vil skåla ut. Det er jævlig alvorligt. Men jeg husker ganske to. Hva heldte to fast og ikke skålar vekk? Du vet lov er ikke evet her nere. En dag skal det sånn for god. Hva heldte to ui? Hoksa to. Bæra man helt fast i omkron. Bæra man innelig at tror omkron, så gjør det ikke hva man tror på. Til plass man høyre, en vær er salig i sin tro. Er det lika mye hva man tror? Jesus, han sier, jeg er vevorin. Han sier ikke at det var flere veier. Jeg er sannleik. Jeg er løyve. Ongen kommer til feiren utan vi mer. Du slipper ikke noe annet ved. Eller kanskje til du holder fast i, til jeg røyner og noe over. Er bedre enn det her som sier at det er tryggvande, så må jeg eisen slippe vi i himmelen. Men det helder ikke å vinner. Det er akkurat det. Felagsnevneren er ikke vid mennesker. Felagsnevneren er god, som er heilavur, og som vi tar lyse om for å si med nøkker, jeg kjenner til henne ikke. Eller kanskje at du heldur at du pjøs ikke noe halda det til. Trykk skjer noe god, eller hvordan skjer noe god å bestemme med, jeg vil leve løyve. Alløykavel skal det standa fram for Jon. Du måste ha måltron i det. Ombord, det da var helt ut ner, og det var ekkert litt. Han heldte så fast han kan. Men til sånne rasslo finner han det av tog at enden er leiser. Han helt bare en tøye som ikke var fast i nøkron. Tøye kunne ikke bjerke honom. Og han kunne være skålet ut. Men her var en ombord som hei fast om lønningsene. Og han fikk rett seg etter av. Helt i øynene, så han ikke ble skålet over. Fikk helt fast i øynene. Og det var bjergkjentjen til honom. Og gav vinner, du kan ikke holde fast i nøkron. Du kan ikke gjøre nok til å komme til himmelen. Du
Du måste ivergjøre det. Du har bruk for en som kan ta ut det, som har galt for det av krossen. Og så vil det ha hørst om i det, 1. Johannes brev, om at hvis du gjør syndene, så skal han fyrtjøve deg. Så han har tidset å se. Han er ångande løye, men han hekker krossen som han liknar. Han er ångande stjåle, men han hekker som han kjøver. Han er ångande når han hukte til pornografi, etla veri utrykvor, etla drype, etla neka. Han var utan sint. Og vi vet hvordan vi ringte til onker akar okk. Han tog det å se, for jeg gjør ved til togjen. Sannelig hevde det kosta. Jotta togjen har sint. Väntar till han. Och ta du just det. Ta du har be han och fyrtjöving. Ivergiv till han. Så kan du säga som David och i Salma 4. Jag vånar och vånar av Herren. Ta bökt till hans tillmån och hörde råp måne. Och han drog mig upp ur undergångsgröv. Ur henne bottenlösa död. Han sätter fötter måne klätt. Gör det sti måne först. Og han leier i munnen min av nødjansång, lovsång til god okkara. Mång suttja til å øttast og seta løydsvinna til Herren. Om du gjør det, om du gjør det, så kan du si etter. Og ta kanst du som verset eisne sier, gjør Herren ståren sammen med oss. Leas sammen med oss. Takk mot Jesus. Kanskje du ikke skiler et ordentlig, ja, men søk han av den foten hjärsta. Han skal leta seg finna. Ta sa vi omkring. Jeg tok mot Jesus som er smagjenta. Og det var så godt. Det er så fantastisk å vite at min synd i 24. Jeg har fri ved god. Må Herren skikna det. Takk for råd. Nå får jeg til reisast og synge nummer 1055 i sangbøkene. Kristus frelser til folkene. Det er så satt som det sagt at det gjør han. Oh
så kommer Johan Petersen at enda lønnen. Vi får synge en sang som börjar så øs. Kom vi tøyne synda byre, Jesus bjøvar kvilo til er. Han opprundet teksten at Jesus ment til frelsa. Den neste verset börjar så øs som Svenning fortalte om du lengt av løy færen og en nekran utvis her. Jesus bänkar at ut hjärsta. Kvært var han til svær fra der. Det var Jakob Paul Johannesen som synger sol. Fullkomlig frelsa teg som koma til god vi honom. Tog han bior, tog han lever alltid at bia fire tøymer.
Vi skulle færa at enda hesa løtna. Vi tar hørst om størlaga gods, om hvordan veldig han og evne av støvnene, gjer i herran ståran, saman vi mer, let jeg kun saman seta navn hansara høgt. Og det hørte jeg brått om hvordan umedelige stor han som skapare, og så gjerne hvordan stor han som frelsare, at han gav sånn søgn inn i heimen, a liva her og dødja fire te og fire med. Og Kåre, takk for det lottok i kveld, sunko at enda han mentor til å frelsa te og idea. Jeg husker at lesa et vers som at enda vi, Matteus 11, 28, et av noen absolutt indis versjon, skriftene, en innbjøring fra Herren og Jesus i sjølven, som sier, «Kom her til min, alltid og strevast, og hava tungt at bæra, jeg skal gjeva tikkun kvilo. Takk jo også mot tikkun, og lære av mer, til jeg respekt for og eimjoker av hjärsta, så skulle de finna salen tikkara kvilo. Til jeg også mot gagnet, og byrre min løtt. Og hver av oss kan ikke si til at vi strevast og hava tungt at bæra, og Herren han lovar oss kvilo, han lovar oss fri, og han lovar oss frelso fra sær. Og dette har millioner av folk sett sitt anlitt og i jøkkenen aldenar, og har kunnet vittne til at det så, og det kan jeg eisne ta under vi. Herre, vi takkar deg for hese løtene vi har haft sammen i kveld, takk deg for det som er kommet fram, om hvordan veldig to erst, hvordan mått mykje to erst, to har skapt alt, to erst framan undan øtlån, og to erst til å ikke være marka i ferie. Takk deg for det, takk deg for at du valgte at trakka til, ta og i menneska sin deg, du valgte at djev okna en utve, og den utveveren var Jesus Kristus sonner tøyn. Takk for at du gavst han i deg for okkon, takk for at han reise opp og prekva seg over syrsharre over deg og noe feir. Takk for at vi har sett okkar anlitt av han, så kunne vi få et nytt liv, vi kunne få en nytt vogn, vi kunne få fri, vi kunne få glede og fri vi teka i feir. Takk at jeg for alt dette, takk at jeg for det som er sundt om i kveld, takk at jeg for det som kom fram om at festa røter gjørst okkar i feir. Takk at jeg for nøye tøyne og karlaga tøyne, og vi ber deg om at du skal vitse okkon kveld, ungdomsmøtene og hese stevne framalt at det kan feir. Lett oss holde snart alt. Tøyne hender ber deg etter tøyne skikkning og tøyne navnet. Amen. Ja, hentan ser alvarsamma løtan er nu kommet at enda. Men jeg skal høyde at det som Svenning sier, fær ikke ut at det kveld vi synda byrne. Få hentan spurningen avgrøytan. Svenning sitter her framme, og han til røyer, og vi er flere som til røyer at ta seg til kveld. Kom fram her og legg synda byrne av i kveld, og få fri vi god. Til enda målet vi har døtt, som vi har haft i kveld. Så her har vi nekret løsninger, som Johan nevnte, så er det nå så er åpne hus for ungdommen i Høtlen her og Halse, klokken 22:30. Og i morgen, om Herren bojer vi å komme, så det en pleier å være en konningarfunter i Ebenezer. Fyrra part leier det. Han avlustor. Han vil ikke, og så vil det et tiltak her i Høtlene til å kunne deg inn i heimasøyene til Ebenezer. Her kunne de suttja alt tiltøkjen. Det et familjetiltak her. Jeg halde det klokken 13, og i morgen det ikke rett. Jo, klokken 13 i morgen det familjetiltak. Hver det Johan. Ja, til vafler og hoppeborg og det som sutt utenfor her.
så vær velkommen til det. Og så møte for øll, atterlig, og i høttelen i Halsøy, og til klokka 15 i morgen. Og til et sangmøte, klokka 19 i andre kveld, og så atter oppe i hus klokka 21.30 for ungdommen her i Halsøy. Og nå skulle vi høre Kaure Sintje. Gjør så vel. Ja, vi får takke for åkken i kveld. Dette blir en god løte. Og vi får enda ved å synge en sang til Sirikit Jakobsen, Jesus, og et så indeslitt navn. Og Steinar von synger sol. Och så indesligt namn Sonur Guds människa Lam driver väl Glädje fri och styrke vän Naje som räcker utta bort Jesus och ett så indesligt namn Jesus och ett så indesligt namn Sonur Guds människa Lam till befäl